Hei alle sammen, hjertelig velkommen til Holtsmark Golf Academy. Jeg heter Martin Simensen, og jeg headpro her på Holtsmark Golf Club. På Academyen vår så kan du ta så mange timer med meg som du bare måtte ønske. Da vil vi tilbringe tid sammen i bunkeren. Vi trener på chipping og pitching. Og vi skal også selvsagt ut på banen, for det jo der det skjer. Vi skal selvfølgelig ta oss en tur på putting green. Og når vi skal pusse på teknikken, så bruker vi litt tid her på rangen. Så hvis dette høres ut som noe du kunne tenke deg, bli en bedre golfer på dine premisser. Tren masse sammen med meg, så meld deg på Holtsmark Golf Academy. Jeg gleder meg, og vi ses!